Hei, jeg vil gjerne leie en bil. Kan du hjelpe meg? Hei, ja selvfølgelig. Hva slags bil trenger du? En liten bil er fint for meg. Hva er betingelsene? Du må ha gyldig førerkort og være over 21 år. Ok, det har jeg. Hvordan er det med forsikring? Alle våre biler har grunnleggende forsikring inkludert. Hva dekker forsikringen? Den dekker skade på bilen og tredjepart. Må jeg betale depositum? Ja, det er et depositum på 3000 kroner. Må jeg betale med kredittkort? Ja, vi aksepterer kun kredittkort for depositum. Hva med drivstoff? Skal jeg fylle opp før retur? Ja, bilen skal leveres med full tank, som ved henting. Hva skjer hvis jeg glemmer å fylle? Da trekker vi beløpet for manglende drivstoff. Er det grenser for kilometer? Du kan kjøre 200 kilometer uten ekstra kostnad. Og hvis jeg kjører lenger? Ekstra kilometer koster 2 kroner. Kan andre også kjøre bilen? Ja, men du må registrere ekstra sjåfører på kontrakten. Er det noe ekstra gebyr for det? Ja, det koster 150 kroner per ekstra sjåfør. Når og hvordan må jeg levere bilen tilbake? Du leverer bilen her før klokka 18 på returdagen. Kan jeg levere bilen på en annen stasjon? Ja, men det kan koste ekstra, avhengig av byen. Hva om jeg får bilen skitten? Du må levere bilen i ren stand, ellers koster det ekstra. Ok, er det noen spesielle regler i Norge jeg bør vite om? Ja. Husk at det er påbudt med bilbelte for alle. Takk for informasjonen. Kan jeg reservere en bil nå? Selvfølgelig. Kan jeg få navnet? Maria? Ja, jeg heter Maria Olsen. Supert, Maria. Velkommen til Oslo Bilutleie. Tusen takk for hjelpet. Bare hyggelig. God tur videre. Hei, Lars. Så fin uniform du har på deg. Takk, Anna. Jeg begynte å jobbe her på Dyreparken i går. Så spennende. Liker du å jobbe i zoo? Ja, det er kjempegøy. Jeg lærer mye om dyr hver dag. Hva slags dyr passer du på? Jeg jobber mest med aper, men også flamingoer og sebraer. Aper? Er de morsomme? Ja, de hopper rundt og leker hele tiden. Hva gjør du om morgenen? Først gir vi dyrene mat, så gjør vi rent i innhengningene. Hva spiser apene helst? De liker bananer og epler mest, men får også grønnsaker. Kan du klappe dyrene? Bare noen ganger. Vi må være forsiktige. Har du lært noe nytt om dyrene? Ja, for eksempel at flamingoer blir rosa av maten sin.
Virkelig? Jeg trodde de var født rosa. Nei, de blir rosa fordi de spiser reker og alger. Jobber du ute hele dagen? Ja, mest ute. Noen ganger hjelper jeg i kiosken også. Blir du ikke sliten? Jo, men det er verdt det. Barna smiler så mye her. Hvor mange dyr er det i denne parken? Rundt 200 desiår. Fra hele verden, faktisk. Får du mate de store dyrene også? Noen ganger hjelper jeg med elefantene. Det er litt skummelt. Er det farlig å jobbe i zoo? Nei, ikke når vi følger reglene. Vi bruker jo alltid sikkerhetsutstyr. Har dyreparken åpnet lenge? Ja, den har jo vært i Trondheim i nesten 50 år. Har du en favoritt blant dyrene? Ja, jeg liker pandaen best. Den er så rolig. Hva gjør pandaen om dagen? Den spiser mest bambus og sover mye. Veldig søtt. Kan jeg besøke deg på jobben en dag? Selvfølgelig. Jeg kan vise deg rundt i parken. Det hadde vært kjempegøy. Takk for invitasjonen, Lars. Bare hyggelig, Anna. Du er alltid velkommen her. Hei, jeg føler meg litt syk. Kan du hjelpe meg? Hei. Selvsagt. Hva slags symptomer har du? Jeg er forkjølet. Jeg nyser og har vondt i halsen. Har du feber? Eller hoster du mye? Jeg har ikke feber, men litt tørrhoste. Jeg forstår. Ønsker du råd om medisin mot forkjølelse? Ja, gjerne. Har du noe effektivt mot symptomene? Vi har et reseptfritt middel mot forkjølelse. Hva er det vanligste navnet på produktet? Paracet er veldig vanlig her i Norge. Er det sterke bivirkninger av medisinen? Nei, Paracet gir sjelden bivirkninger. Men man bør ikke ta for mye på en dag. Hva er riktig dosering for voksne? Vanlig dose er 2 tabletter, 3 ganger daglig. Hvor lenge bør jeg ta medisinen? Ikke mer enn 1 uke uten å snakke med lege. Kan jeg kombinere dette med andre medisiner? Unngå å ta medisin med paracetamol samtidig. Finnes det et billigere generisk alternativ? Ja, vi har rimeligere generiske varianter også. Blir denne medisinen dekket av trygden? Vanligvis ikke. Slike medisiner er ikke på blå resept. Takk for informasjonen. Hva med barn? Er dosen lik? Nei, barn skal ha lavere dose. Det står på pakningen. Har du flere tips mot forkjølelse? Drikk mye vann og hvil. Honning er populært i Norge. Jeg har hørt om ingefærte. Er det vanlig her? Ja, mange drikker ingefærte for å lindre halsen. Stor takk! Kan jeg betale med kort?
Ja, vi tar både kort og vips i dette apoteket. Flott. Ha en fin dag, og takk for hjelpen. God bedring. Håper du blir frisk snart. God morgen. Velkommen til intervjuet, Anna. Tusen takk. Jeg er glad for å være her. Kan du fortelle litt om deg selv? Ja, jeg heter Anna og kommer fra Bergen. Jeg har studert økonomi på universitetet. Hvorfor ønsker du å jobbe her hos oss? Jeg liker selskapet deres og arbeidsmiljøet. Det virker som et hyggelig sted å jobbe. Hvilke erfaringer har du fra tidligere jobber? Jeg har jobbet 2 år i en bank i Bergen. Hva var din viktigste oppgave der? Jeg hjalp kunder og ordnet daglige oppgaver. Har du jobbet i team før? Ja, jeg liker å jobbe sammen med andre. Det er viktig hos oss. Vi verdsetter samarbeid. Jeg tror samarbeid gjør oss sterkere. Kan du fortelle om en utfordring du har løst? En gang var datasystemet nede, men jeg fant en løsning. Imponerende. Hvordan takler du stress? Jeg prøver å være rolig og fokusere på én ting om gangen. Flott. Hvilke interesser har du på fritiden? Jeg går ofte tur i fjellet, og liker å lese bøker. Visste du at turkultur er veldig viktig i Norge? Ja, jeg elsker å gå på tur i helgene. Bra! Hvor ser du deg selv om 5 år? Jeg håper å utvikle meg og ta mer ansvar her. Vi tilbyr kurs og opplæring for ansatte. Det høres veldig bra ut for meg. Har du noe spørsmål til oss, Anna? Hvordan er arbeidsmiljøet her til daglig? Det er åpent, inkluderende og støttende. Så hyggelig. Jeg liker slike arbeidsplasser. Takk for at du kom, Anna. Vi tar kontakt snart. Takk for intervjuet. Jeg ser frem til å høre fra dere. Hei, jeg vil gjerne kjøpe en bukett i dag. Hei! Så hyggelig! Hva er anledningen? Det er bursdagen til moren min. Åh, det er koselig. Hva liker hun av blomster? Hun liker lyse farger og roser. Jeg forstår. Hva er budsjettet ditt? Jeg tenkte rundt 300 kroner. Det er et fint budsjett. Ønsker du store blomster? Helst mellomstore. Buketten må ikke være for tung. Selvfølgelig. Skal moren din hente den selv? Nei, jeg tar den med på toget til Drammen. Da bør buketten holde seg frisk lenge. Ja, jeg vil gjerne at den varer flere dager. Skal jeg bruke blomster som tåler transport godt? Ja, det er lurt. Hvilke blomster er i sesong nå? Nå har vi tulipaner, ranunkler og fresia.
Tulipaner fine. Kan du blande med noen roser? Selvfølgelig. Jeg foreslår hvite og rosa roser. Det høres veldig fint ut. Vil du at jeg legger til noe grønt? Gjerne litt eukalyptus, hvis du har. Ja, det lukter friskt og holder godt. Hvor lenge varer en slik bukett vanligvis? Med godt stell kan vare opp til 10 dager. Hvordan bør jeg ta vare på den? Skift vann annenhver dag, og kutt stilker skrått. Takk for rådet. Trenger jeg å bruke næring? Ja, jeg legger med blomsternæring til deg. Unngå direkte sollys, så holder de seg bedre. Kjempebra. Får den plass i en vanlig veske? Ja, jeg pakker den i papir for enkelttransport. Perfekt. Jeg gleder meg til å gi den til mamma. Kos deg på turen, og hils din mor med blomster. Hei! Bilen min lager en rar lyd når jeg kjører. Hei, hva slags lyd hører du? Kan du beskrive den? Det er en slags dunking, mest når jeg svinger til venstre. Kommer lyden foran eller bak i bilen, tror du? Jeg tror det kommer foran, fra høyre side. Har du merket andre problemer, som at bilen rister? Nei, bare den lyden. Er det farlig? Det kan være hjullageret. Jeg bør ta en titt. La oss heise bilen for å undersøke nærmere. Hvor lang tid tar det å finne ut hva som er galt? Det tar kanskje 20 minutter å sjekke bilen. Ok, kan jeg vente her mens du undersøker? Ja, du kan gjerne vente i venterommet med kaffe. Visste du at Norge har mange elbiler på veiene? Nei, det visste jeg ikke. Det er interessant. Ja, staten gir mye støtte til elbilkjøp. Det var nytt for meg. Er min bil trygg å kjøre nå? Hvis lyden øker, bør du unngå å kjøre langt. Jeg forstår. Hvor mye vil en reparasjon koste? Det kommer an på feilen, men mellom 2000 og 4000 kroner. Ok. Har dere garanti på arbeidet dere gjør? Ja, vi gir 12 måneders garanti på arbeid og deler. Hvor lang tid vil en eventuell reparasjon ta? Vanligvis en dag, hvis vi har delen på lager. Hva om jeg trenger bilen i morgen? Vi kan tilby en leiebil hvis det er nødvendig. Det ville vært perfekt. Koster det ekstra? Nei, for våre kunder er leiebil gratis i 1 dag. Tusen takk. Det hjelper mye. Virkelig. Bare hyggelig. Vil du ha kaffe eller te mens du venter? Ja, gjerne en kopp kaffe. Takk. Da setter jeg i gang med å sjekke bilen din nå. Super. Jeg setter stor pris på hjelpen din. Bare hyggelig. Jeg sier ifra når jeg har sjekket bilen. Hei,
Hvor skal du hen i dag? Hei! Jeg skal til Bergen, har du kjørt langt? Ja, jeg starta i Oslo i morges. Oi, det er en lang tur. Går det bra å kjøre så langt? Det går fint. Jeg liker å kjøre. Og du? Jeg elsker å reise. Det er spennende å møte nye folk. Har du ofte reist med haik i Norge? Ikke så ofte, men noen ganger. Folk er vanligvis snille. Ja, nordmenn er ofte hjelpsomme. Hva gjør du i Bergen? Jeg skal besøke søsteren min. Hun bor der med familien sin. Så hyggelig. Jeg har en bror som bor i Trondheim. Trondheim er en vakker by. Jeg var der sist sommer. Gjorde du noe spesielt der? Ja, jeg besøkte Nidarosdomen og spiste brunost. Brunost er veldig norsk. Liker du det? Ja, det er litt rart, men også ganske godt. Hva liker du å gjøre på fritiden? Jeg liker å gå på tur i fjellet og ta bilder. Det høres deilig ut. Naturen i Norge er fantastisk. Ja, særlig fjordene. Har du noen hobbyer? Jeg spiller gitar og sykler mye om sommeren. Kult! Liker du norsk musikk? Ja, jeg hører mye på Aurora og Odd Nordstoga. Aurora har vakker stemme. Odd synger på nynorsk, sant? Riktig. Mange fra Vestlandet bruker nynorsk. Det visste jeg ikke. Jeg lærer noe nytt hver dag. Det er fint å lære om språk og kultur. Er du ofte alene på veien? Noen ganger, men jeg liker selskap. Tiden går fortere. Det er sant. Takk for at du plukka meg opp. Bare hyggelig. Det er koselig med godt selskap. Ser du, nå skinner solen også. Perfekt dag å kjøre. Ja, norske somre kan være veldig vakre. Hei, kan du hjelpe meg med å finne en bærbar PC? Hei! Selvfølgelig, det skal jeg. Hva skal du bruke den til? Jeg trenger den mest til skolearbeid og litt surfing. Skal du bruke programmer som Word og Excel? Ja, ofte. Også til å se på filmer og e-post. Vil du ha en lett PC å ta med deg? Ja, det må være lett, fordi jeg tar bussen hver dag. Forstår. Hvor lenge må batteriet vare? Helst 8 timer eller mer uten lading. Da bør vi se på modeller med god batteritid. Syns du det er viktig med mye minne? Litt viktig. Hva anbefaler du? For enkel bruk så holder 8 gigabyte minne. Hva med lagringsplass? Jeg har mange bilder. 256 gigabyte SSD passer for mange. Men 512 gigabyte er bedre. Hva koster de ulike modellene?
Prisen varierer fra 5.000 til 12.000 kroner. Jeg vil helst ikke bruke mer enn 8.000 kroner. Da har vi noen gode alternativer å vise deg. Har de garanti? Jeg er litt bekymret for feil. Alle har 2 års garanti. Noen kan utvides til 3 år. Hva dekker garantien egentlig? Den dekker produksjonsfeil, men ikke skader fra uhell. Kan dere hjelpe med reparasjon hvis noe skjer? Ja, vi har et eget verksted her i butikken. Så bra. Er det dyrt å reparere en bærbar PC? Enkle reparasjoner er ofte rimelig hos oss. Men store skader, som ny skjerm, kan bli dyrt. Jeg forstår. Kan jeg få se en av modellene nå? Ja, her har vi en populær modell fra Lenovo. Den ser veldig fin ut. Kan jeg prøve tastaturet? Selvfølgelig! Det er viktig å prøve før man kjøper. Visste du at mange nordmenn foretrekker norske tastatur? Det visste jeg ikke. Det er sikkert for æ, ø og å. Ja, det stemmer. Trenger du hjelp med noe mer? Nei takk, du har vært veldig hjelpsom. Hei Ingrid, se hva jeg fant ved veien i dag. Åh, en katt! Den ser veldig søt ut. Ja, den var alene. Jeg tror den er hjemløs. Stakkars liten. Er den sulten? Ja, jeg ga den litt mat. Den spiste mye. Hva har du tenkt å gjøre med katten? Jeg vet ikke helt. Jeg har lyst til å beholde den. Men jeg tenker også på å levere den til dyrebeskyttelsen. Du bor jo alene, det kunne vært hyggelig med en katt. Jo, men jeg jobber mye og reiser ofte til Oslo. Sant? Katter liker ikke å være alene for lenge. Nei, det er det jeg er redd for. Kanskje du kan finne noen som kan passe den når du er borte? Kanskje mamma kunne hjelpe? Hun liker dyr. Det er en god idé å spørre henne. Vet du om katten har eier? Nei, ingen halsbånd. Jeg spurte også naboene. Det er flott at du sjekket det først. Visste du at det finnes mange hjemløse katter i Norge? Ja, jeg leste det på internett. Mange får hjelp av dyrebeskyttelsen. I fjor redda de over 7.000 katter, tror jeg. Oi, så mange. Katten virker snill og rolig. Har du gitt han et navn allerede? Jeg har tenkt på Milo. Hva syns du? Milo er et veldig fint navn til en katt. Han liker å bli klappet. Hør, han maler allerede. Han føler seg trygg her med deg. Det føles godt å hjelpe dyr i nød. Ja, og dyr gir mye glede tilbake. Hva ville du gjort hvis du var meg? Jeg tror jeg ville prøvd å beholde han. Men jeg ville også sørget for at han har det bra. Du har rett. Jeg skal tenke litt mer på det. Uansett hva du velger, gjør du det riktige.
Hei, Erik. Jeg er så trist i dag. Hei, Lisa. Jeg vet. Jeg savner bestemor. Alt føles så tomt uten henne her. Ja, huset hennes er så stille nå. Husker du da vi bakte boller sammen? Ja, jeg elsket dyften fra kjøkkenet hennes. Hun brukte alltid kanel og kardemomme. Bestemor sa at kardemomme er norsk tradisjon. Jeg husker hagen hennes med bringebærbusker. Vi plukket bringebær og lagde syltetøy om sommeren. Og vi spiste det på ferskt brød til frokost. Alt var så enkelt og koselig da. Bestemor lærte meg å strikke sokker. Hun var så tålmodig og snill. Jeg fikk min første genser av henne. Lagde hun den grønne genseren med elg på? Ja, jeg brukte den hver vinter. Bestemor likte eventyr. Hun leste alltid før vi sovna. Min favoritt var historien om Askeladden. Trollene! De var både skumle og morsomme. Bestemor elsket gamle eventyr fra Norge. Se på den gamle bildet der borte, Erik. Ja, det er oss med bestemor på 17. mai. Vi hadde norske flagg og is i hånda. 17. mai var alltid spesiell med henne. Hun brukte bunad med vakre broderier. Bestemors bunad var fra Telemark, ikke sant? Hun var stolt av den. Jeg håper vi kan ta vare på minnene våre. Vi kan fortelle barna våre om henne. Ja, og lage boller sammen, som vi gjorde før. Takk, Erik. Det hjelper å snakke sammen i dag. Selvfølgelig, Lisa. Vi har mange fine minner.